Nu klättrar 1000 meter. Här löper vi då. Vi är väl på lite över 3000 meters höjd nu. De markeringarna här nu. Det är det vi löper på. De röda markeringarna. Annars har vi det bra. Oj! Noen ganger bare glemmer jeg å konkurrere om å bare stoppe og filme litt. Det er så vakkert. Her oppe var vi. Så er det nede i sivilisasjonen igjen. Sliten har fattet. Det er så kult her. Akkurat spydde opp maten. Jeg vil si at det er 400 kalorier mest trolig har kommet opp igjen. Nå har jeg lite energi å gå på. Hele magen vrengte seg. Det vil si at jeg pusher det litt for hardt. Helvete som får bakke. Urutinert om jeg gjør det. Nei, jeg har bare gått og gått. Nei, jeg får bare fortsette.